ender med Otello i dag. Og her er fra finaleomgangen. Og der, du ser det står pluss 12 der. Og det vil si det er hvit. Så hvis hvit spiller der, så vinner den. Men det her sluttspillet hotellet er så, det er veldig vanskelig. Så skal vi se, det er minus 4 her. Skal vi se hva han spiller. Der spiller han. Og da blir plutselig for svart fordel. Fra han var pluss 12, og nå han tok en minus 4, så er det, så blir det sort som vinner. Se her også. Her kan han spille minus 4, det er ikke så gærent. Og så spiller han minus 16, og det er finaleomgangen i Otello. Du ser at det er sluttspillet i Otello. Det er ikke akkurat letteste i verden. Så her ender det altså med at sort vinner.